Hei, når vi skal lage video, så skal vi bruke et program som heter WeVideo. Det er faktisk et norsk utviklet program, men i dag har det mer enn 3,5 millioner brukere over hele verden. Så dette er et bra program som ligger oppe i skyen, som vi sier. WeVideo.com står det øverst. Så det første du må gjøre, det er å sign up. Da må du bruke en e-postadresse, og så skal du velge ditt eget passord. Jeg har allerede dette, så jeg kan logge inn. Og da er mitt brukernavn en Haldor. Og passordet mitt er selvfølgelig hemmelig. Og når jeg da får logge inn, så ser du her er mine prosjekter. Hvis jeg har lagt en del filmer, så vil de ligge i denne mappen. My Media, det er alt som jeg har lastet opp av bilder og video. Her ser du video-ikonet. Og her har du bildeikonet. Og her har du alle videoene som jeg da har redigert og gjort ferdige, og har publisert, som vi sier. Jeg har altså gjort det tilgjengelig for en eller flere andre å se på. Oppe til høyre her så står det lag en video, create video, eller upload media. Hvis jeg da har en ny videofil eller noen bilder jeg vil laste opp, så kan jeg laste opp media med å klikke her. Og det er her du begynner første gangen, hvor du skal laste opp noe media, så du har noe å jobbe med. Og her står det, last opp filer, og det er fra din datamaskin. Du kan også importere hvis du har andre tjenester som Google Drive. Du ser Instagram her. Her har du fra Flickr, fra Facebook, og så videre. Det betyr at du kan hente filer direkte fra disse stedene her. Sånn som her har vi da OneDrive, som jo da mange av elevene på Kvernvik nå kjenner og er vant med å bruke. Vi kan altså hente videofil på OneDrive og laste det rett inn i dette programmet. Det betyr, hvis du har brukt mobiltelefonen din eller et videokamera på skolen, og har lastet opp de videoene til OneDrive, så kan du altså logge inn på OneDrive og hente videofilene der. Nå skal vi ta det den litt gammeldagse måten, og det er at vi er på datamaskinen, og så skal vi hente opp filer her. Da kan jeg gå til min G-drive, og så vil jeg ned her til, skal vi se, 2014, om jeg har noen video som ligger her. Her er jeg fra HTC, altså mobiltelefonen min. Privat, sommer, tidlig høst. Og her ligger mange forskjellige videoer. Da kan jeg gå litt nedover til ser jeg får videosymbolene. Vanligvis kommer bildene øverst, og så ser du her er mange videofiler. Jeg kan da gå ned her, og skal vi se om vi har noe fra akvariet mitt som jeg hadde en gang. Med noen svære, flotte, kjekke dyr oppi. Denne videoen her, og så vil jeg ha den videoen der. Åpne. Start upload. Og der ser du, det er to videoer, den ene er 91 MB, den andre er 112. Og det tar noen minutter å laste opp video. Det tar mye lengre tid å laste opp til et program enn det tar å laste ned, eventuelt fra skyen og ned til datamaskinen. Sånn er det bare. Og så da har du litt tid til å tenke på hva er neste trinn. Og det skal vi se på i neste video.